syns du er det beste med Norge? Sånn seriøst? Jeg vet ikke. Fjell? Aha. Sånn med tanke på velferdsstaten og sånn? Jeg vet ikke om vi har lov til å liksom klage da. På at vi har det så bra. Hvorfor spør du om det? Nei. Bare, det er den saken jeg driver og jobber med. Jeg sliter liksom, så må jeg finne en vinkling på det. Hele saken, den føles liksom, det føles så stort, ikke sant? Men så er det liksom så lukka samtidig. Ser du så lurt ut?